For første gang etter den, ja, vi må vel si, enorme suksessen med låta The Fox. Vi elsker Ylvis! Yes! Det er perfekt. Perfekt timing. At Ylvis-brødrene er på besøk i heimbyen går ikke forbi i stillhet. Det er så gøy å møte dere. I like måte. Åh, Skal vi ta bilde? kan vi det? Ja. Takk. Klem. Yay. Tusen takk. Begynner ikke å bli vant til dette nå? Jeg synes det er like pinlig som det. Jo, det er veldig hyggelig. Det er skikkelig hyggelig. Det er sånn fin blanding av hyggelig og av og til litt rart. Gjennom kjempehitten The Fox har komikerduoen mer eller mindre fått internasjonal popstjernestatus. Der, ja. Ja da. Men en stor konsert har til nå vært en urealisert drøm. Nå blir det først i Oslo Spektrum 28. februar, og deretter her på Bergenhus festning selveste 16. mai. Tenk at vi får lov til dette. Vi får komme hjem til hjembyen vår og spille en svær konsert, og det er potensielt 6.500 mennesker som står her og ser på. Det er jo noe av det største man kan oppleve. Men samtidig et sjeldent høve til å tøyse. Ja, de måtte vel komme tilbake, så de var blitt litt bleik. Altså, det er alltid ting å ta tak i med sånne ting som er vittige på en eller annen måte. Det gir oss er jo muligheten til å tøyse med den sjangeren, liksom, og konsert. Og det liksom, er bare et enormt privilegium for hvem som får gjøre det, liksom, å stå og tøyse med at man er på scenen foran 6000 mennesker. Det er jo, så det er vi bare veldig glade for. What the fuck say? Endelig er dere i Vestlandsrevyen etter å ha vært på det som er vel av store show i verden. Hvordan føles det å være liksom, tilbake i vårt studio? Det er en slags homecoming, vil jeg si. Veldig deilig. Ja, for dere har vært akkurat her. Ja, vi har ringt og prøvd å komme før, men dere er jo så vanskelige. Så. Men dette studioet her er jo det første studioet vi noen gang jobbet i. Som ja, nettopp. Husker du hva som var første gang du var her? Jeg husker ikke første program, det var jo med Rune Larsen. Det var Rune Larsen? Ja. Jeg husker at jeg synes at Inger-Lise Rypdal var så fin. Hun var med i et av de første programmene. Ja. Det er det jeg husker best. Og så var det Mozart-kule i høyt omløp. Nettopp. Men nå er det altså The Fox som har gjort at dere har blitt superstjerner. Hvordan trives dere med det livet? Det er forbausende likt som før. Det er egentlig det går ganske fort å forholde seg til og venne seg til det, for egentlig så er det bare et gigantisk sidespor, og så er det tilbake igjen, og så gjør vi det vi alltid har holdt på med. Ja, hva mener du med sidespor egentlig? Nei, altså vi lagde jo denne revesangen som et innslag i TV-programmet vårt, og skulle jo liksom være 3 minutter, og så ble det jo på en måte noe mer enn det. Men det er jo akkurat det samme energien som ligger bak å lage den sangen som alt mulig annet, og vi måtte jo fort tilbake og fortsette på vårt talkshow, og etter det så har vi jo, så medfører det mye sånn staffasje og ståhei. Men hva gjør det med dere at dere er blitt sånn stjerner på det nivået og internasjonalt? Ikke så veldig mye, tror jeg. Altså, det er jo kanskje feil å spørre oss om akkurat det. For det kan jo hende at vi er blitt noen skikkelig drittsekker eller noe sånt. Det vet jo ikke vi noe om. Heldigvis. Men jeg tror ikke det gjør så veldig mye. Altså, vi må jo bare fortsette å jobbe, og det er det vi gjør nå. Nå skal vi lage konserter og holde på og sånn. Ja, for nå skal dere altså både ha konsert i Oslo, og så kommer dere til Bergen 16. mai etter den store fotballkampen. Ja. 6-7 000 mennesker kommer. Er dere blitt popstjerner nå, ikke komikere lenger? Nei. Det er vi jo ikke. Nei. Vi er jo komikere. Men hva skal du ha en konsert med dere der? Nei, vi pleier det skal være en morsom konsert. Altså, hvis folk går derfra uten å ha ledd, så har vi tapt. Det er jo... Det vi gjør er jo at vi får lov til å sette opp en konsert foran 6000 mennesker, som er jo helt utrolig spesielt at man får lov til. Og det å kunne tulle med det, liksom, er jo helt unikt. Fordi at det får man jo veldig sjelden lov til. Hvordan skal dere tulle med det? Nei, det er jo litt det vi holder på å jobbe med nå da, for å finne ut av det. Men det er jo et eller annet med det som vi gjør, for eksempel alle musikkvideoene som vi gjør, som er der vi på en måte finner på et eller annet tull da, men dyrker det frem i en ramme som vi gjør så godt som det kan gjøres, liksom. For eksempel musikkvideoene lager vi som om det hadde vært en ordentlig musikkvideo, sant? Og det samme gjør vi her med konserten, at innholdet kan jo være mye tull i tekstene våre, sant? Men vi kjører liksom 100% konsert. Konsert, musikkvideo, barnebok.
TV-show. Hva blir neste prosjekt for Ylvis? Nei, gudene vet. Og det litt tilfeldig alt at alt blir sånn. Og den konserten som vi har i Oslo Spektrum, den booket vi for 2 år siden, den datoen. Og at det passer nå akkurat med at liksom, det har blitt mer fokus på musikken. Alt veldig tilfeldig. Og barneboken hadde vi også begynt på før musikkvideoen kom på YouTube. Så det litt sånn livet og karrieren blir jo til mens man går. Det blir spennende å se hva dere kommer opp med. Vi skal i alle fall over på